Ja, bitte. Sollen wir noch machen? Ja, ja! Noch ein Fisch kann der Mathe gucken, ich bin. Mhm. Aber wir sind schon da. Toll, alle. Mama, sie sind. Hä? Ja, det går ikke an å bruke den. Vi må ha en som kan ha til fiskestang, som litt bøylig og ikke knekker. Nei. Ja. Klar på å fiske? Leva vidare, vet du, siden at de vil jo leve av deg også. Okay?